Da blir det nok en episode av 12 volts problematikk. Har du ikke sett de andre, så bør du se de først. Men vi går rett på sak, og jeg tenker at jeg nå forteller heller litt først, sånn at vi kan kutte litt ned på lengden av videoen. 22. april så var bilen på verksted, og da fikk de oppgradert softwaren som de skulle. Og som dere ser av bildet her da, så var det den som er merket med rødt, ECU Software Number. Der byttet det fra 13R til 14R. Det tilsvarer jo også det som en kommenterte, enten på YouTube eller Facebook. Så den er grei. Da har vi fått en ny versjon. Men vi fikk jo ikke noe state of charge. Men de sier jo også at dette er ikke noe de kan tvinge slik at den kalibrerer seg. Det er noe bilen finner ut selv. Noe som også er dårlig dokumentert, slik jeg forstår det. Så vi fikk jo ikke noe state of charge der og da. Og den 27. april, 7 dager senere, så hadde jeg jo fortsatt ikke fått noe state of charge. Og da ble jeg anbefalt at jeg tar av minuspolen, lar den tappe seg helt ned, sånn at det ikke er strøm igjen på bilen også. Og så ta en belastningstest av 12 volts batteriet etterpå. Så vi kan se litt på de klippene fra den testen, der jeg tar av minuspolen først, og så kjører jeg en belastningstest av 12 volts batteriet i 1 time etterpå. Da er den tilkoblet. Den var på 13,8, nå 13,9 volt. Jeg har satt den til AMG, type batteri. Så nå skal vi la bilen være frakoblet, denne her. Og tidligere så har jeg målt hva spenning vi har mellom her. Og da har det tatt rundt 20 minutter før bilen er helt strømtom. Så det er også en greit å være sikker på at den er helt strømtom. Men jeg tipper at det vil ta en halvtimes tid bare å lade batteriet helt opp. Kanskje mindre, jeg vet ikke. Nå er den på 14 volt. Vi kan hente et voltmeter. Da har vi 0,49 volt. Så det kan være greit at den er helst 0,0. Det måler igjen, men jeg målte i stad, og da er det 0,0 der nå. Det tok ca. 15 minutter. Venter du 20 da, så er du ganske trygg. Setter vi den på batteriet. 13,34. Laderen sier 13,2, så litt forskjell. Men da lyser den grønt. Så da sier vi oss ferdig med ladding. Så da kobler vi på igjen minuspolen. Da er den tilkoblet igjen. Da fikk jeg en anbefaling å kjøre en belastningstest. Det vil si at vi setter bilen i tilbørsmodus, som det heter. Det vil si, jeg starter bilen uten å trykke inn bremser, og så skal jeg sette på så mye strøm jeg klarer å bruke, altså setevarme og slike ting. Og så skal vi se om bilen går tom for strøm veldig fort, eller om han velger å starte lading. Står på litt nå. Men jeg har litt problemer med å få skrudd på så mye. Vi tar en titt. Da har jeg startet bilen ved å bare trykke på startknappen. Da står det tilbehør. Skjermen ser slik ut. Jeg har fått opp kartet. Men jeg mener det var annerledes før. Men jeg kommer ikke inn på noe som helst. Så jeg kan ikke sette på setevarme. Ingenting. Jeg er ganske sikker på at jeg klarte det i en tidligere versjon.
Men det er i hvert fall sånn statusen er. Så nå blir det spennende å se om bilen holder ut dette. Jeg har en kjøleboks stående og gå. Jeg har et dashbordkamera som står og går. Og så kan vi skru på litt musikk. Jeg kan jo for sikkerhets skyld. Nei, USB var det jeg skulle. Her har vi noe musikk som ikke er copyright. Så jeg kan kjøre forsterkeren min og litt lyd også. Skal vi se hvordan det går. Foreløpig så går det bra. Jeg lar dette få lov å gå noen minutter. Nå er det gått ikke så veldig mye, 3,5 minutter. Da har jeg latt den stå i den modusen her i 1 time, og var vel på minuttet, tenker jeg. Akkurat 1 time, så skrudde den faktisk av stereoanlegget på bilen. Men da er vi nede på 12,27. Han valgte ikke å starte noe lading. Forventet kanskje ikke heller at han kom til å gjøre det nå. Men batteriet ser nå ut til å klare seg greit. Så jeg får starte bilen, skal vi se om vi har state of charge-variabelen der, og så setter vi vel kanskje på litt lading, så vi får ladet opp igjen batteriet. Ja, da har jeg i hvert fall tatt en liten belastningstest av batteriet, med 1 time musikk, rett og slett. Med ekstra forsterker og alt, så er det i hvert fall noe strøm som går, så jeg synes batteriet, med den enkle testen som jeg gjorde der da, klarer seg bra da. Men jeg har ikke fått state of charge-variabel på 12 volts batteriet. Ikke uventet, det vil jo ta litt tid. Og jeg har tappet batteriet ned til 12,2 volt var det. Jeg tror det, sånn cirka 12,2 volt. Latt bilen stå litt på tomgang, så det har ladet batteriet. Nå har jeg skrudd av bilen, så setter jeg på igjen den, bare sånn at batteriet blir ladet opp igjen. Siden vi nå ikke har vedlikeholdslading inntil videre i hvert fall. Så hvis alt går som sist, da har vi ikke slettet noen feilkoder, ikke gjort noen andre ting. Vi har kun koblet av minuspolen, ladet batteriet helt opp, sørget for at det var 0,0 mellom pluss og minuspolen som var frakoblet, før vi koblet til. Så bør det nå i morgen tidlig være helsetilstand kalibrert og alt i orden på 12 volts batterier. Ja, da har dere sett klipp fra 27. april. Og dagen etter så sjekket jeg jo om jeg hadde fått state of charge-variabelen tilbake. Det hadde jeg jo altså ikke. Og det ble daglig undersøkt om variabelen kom tilbake. Bilen var også i daglig bruk. Det var ikke en eneste dag den ikke var rørt noe. Så kom vi til 4. mai. Da valgte jeg å dra til han jeg kjenner som har en tester. Og rett og slett skanne gjennom alt, og så se om det er noe der. For jeg vet at carscanner sliter med å slette, og den er ikke 100%. Men jeg fant da ikke noe feilkode på bilen den 4. mai. Så det var det ingenting å slette, ingenting å gjøre. Fortsatt ikke state of charge-verdien.
tilbake. Så tenkte jeg, ok, det er greit å vite også, for så vidt, at tar du av minuspolen, venter lenge nok, setter den på igjen, så kan det godt hende det er noen feilkoder der rett etterpå, men de forsvinner faktisk. I hvert fall med den testen jeg gjorde nå, og med den softwaren jeg har. Så tenkte jeg at jeg må vel på verksted igjen, for dette her funker jo ikke. Jeg dro til Stavanger med bilen 9. mai. Jeg hadde fortsatt ikke state of charge-verdien. Kom til hotellet, hadde vel alt for mye strøm da, men rundt 60% på batteriet. Satt den på AC-lading der, og var på landsmøte til Elbilforeningen. Lørdag morgen, så flyttet jeg bilen vekk fra ladeplassen til en annen vanlig parkeringsplass i parkeringshuset. Sjekket faktisk ikke på lørdagen etter state of charge-verdien, det gjorde jeg ikke. Men når jeg da setter meg i bilen og kjører tilbake fra Stavanger på søndagen, så setter jeg på carscanner og alt det der, og til overraskelse da, så var state of charge-verdien kommet. Så da begynte det å virke. Og den er der fortsatt i dag. Og i dag er vi kommet til 18. mai. Så da er vi i hvert fall problemet løst. Og det eneste jeg klarer å få ut av det her da, det er at kanskje bilen er nødt til å stå helt i ro noen timer til den verdien kommer, eller kalibreringen. At hvis du bruker bilen for hyppig, at den ikke kalibrerer. Eller kan det være at det tappet batteriet litt godt ned? Var det som trigget det? Jeg vet ikke hva egentlig som trigget at variabelen kom tilbake, og de kaller batteriet kalibrert. Men nå virker det, og det er jo det som er det viktigste. Og så har jeg jo vurdert, skal jeg bytte navn på denne videoserien her, eller ikke? Jeg tror vi lar den stå, for vi ser jo i hvert fall at det er viktig å få dette på plass igjen. Og det er viktig opplysning kanskje til andre, at har bilen gått tom for strøm og sånne ting, så kan det ta lang tid før du har vedlikeholdslading tilbake. Og hvis du da setter fra deg bilen igjen like etter at bilen har blitt startet opp med startkabler, så kan du faktisk risikere at bilen går tom for strøm igjen, fordi at han ikke har vedlikeholdslading. Så jeg tror dette er noe Hyundai må fortsatt gjøre noe med, for dette er ikke godt nok. Det er ikke noe varsel til bruker eller noen ting. Du har jo for eksempel på denne appen at tilstanden er i orden på forskjellige moduler. Spør du meg, så burde det at han ikke har denne variabelen og ikke vedlikeholdslade batteriet, det burde vært en advarsel. Slik at brukeren er klar over at dette er ikke i orden. Men jeg tror ikke Hyundai kommer til å gjøre noe med det første, dessverre. Så jeg tror nok at vi vil fortsette å se 12-voltsproblemer på disse bilene her, dessverre. Men i en siste del kanskje, jeg tenker å lage av den videoserien, så har jeg lyst til å rett og slett prøve en gang til samme testen som vi har gjort tidligere nå, ved å koble ampermeter på og se hvordan bilen oppfører seg, og hvor lang tid han bruker på å sovne, gå i dvale. Den testen har jeg lyst til å gjøre på nytt, med den nye softwaren. Og når jeg først holder på, så tenker jeg at jeg også har lyst til å ta den belastningstesten en gang til, med state of charge-verdien inne. Så det blir vel neste episode, at jeg gjør de to testene. Nå som verdien er på plass, altså state of charge-verdien er på plass, og vi har ny software. Bare for å rett og slett se om vi finner noe forskjell i den nye softwaren som slår ut på de tingene i hvert fall. Men med det så tror jeg vi sier at denne episoden her er ferdig. Så takk for at du så på. Ha det bra.